nærmer det seg sommerferie, og i den anledning har vi tenkt å lage en liten hårvideo. Og det er noe vi aldri har gjort før. Men sånn, tross alt så er det en tipsvideo, vi har jo laget tips om det her. Så det er jo litt i vår gate, men... Greia er bare at vi gjør liksom... Jeg gjør aldri noe med håret mitt, det eneste mest kompliserte liksom, det er hestale. Ja, egentlig. Litt for meg også. Det var veldig spontant egentlig. Ja. Men vi tenkte i hvert fall bare å vise dere fem hårfrisyrer som er perfekt på sommeren. Og som dere kanskje skjønner, så kommer det til å bli enkle og kjappe å gjøre, men man gidder jo ikke å bruke så lang tid uansett. Nei. Så det er jo greit å ha det litt enkelt, tenker jeg. Det er sånn vi liker det. Så den første hårfrisyren skal være på meg. Og det man trenger da, er to sånne små klipser. Man kan også bruke spenner, eller hva søren man vil egentlig. Vil du holde disse på meg? Ja, selvfølgelig. Ja. Produkt nummer to, ikke nødvendig, men for at denne videoen her skal bli mer fancy, så valgte vi å bruke den her. Dette skulle jo ikke eksponse. Vi skal bruke den Ocean Misten her. Det er min første saltvannspray, som skal gi tekstur da, og en sånn litt sånn after beach feeling. Ja, jeg har aldri brukt den her. Så da ser jeg med en gang at jeg får jo litt sånn, jeg får jo faktisk det. Ja. Det blir litt sånn beachy nå. Det er bra. Ja, bare gjør det sånn. Altså, det her er veldig enkelt, altså. Så det vi gjør er at vi bare tar litt hår, drar det tilbake, sånn. Så det her bra ut. Ja. Og gjør det akkurat samme på andre siden. Altså, jeg ser meg at det er veldig dårlig nå, fordi jeg bare ser meg selv i viewfinderen. Jeg må sjekke litt feil. Sånn her ser det ut til slutt. Litt sånn 90s vibe. Jeg synes det er så søt hårstyle egentlig. Så det her er jo noe man ser ofte da. Ja. Det har virkelig blitt en trend nå. Og det tar 2 minutter. Ok, det tar ikke 2 minutter, det tar 10 sekunder. Ja, det gjør det. Neste frisyre er en jeg gjør ganske ofte. Så det skal jeg også bare vise for dere her og nå. Og det er en lav dot. Det heter klump. Lav klump. Eller hva jeg nå kaller det. Og da bare gjør man sånn, snurrer håret sitt rundt. Jeg føler at dette er en veldig sånn sofistikert frisyre da. Det er det. Men det passer egentlig fint på sommeren for det, for du får håret helt vekk, og det er veldig deilig. Ja. Og så snurrer du den rundt sånn, så det blir sånn kanelboll. Ser man egentlig? Ja. Det blir sånn... Jeg tror de skjønner. Det blir en kanelboll da. Og så tar man scrunchen på armen. Sånn enten en eller to ganger, jeg liker den to, sånn sitter ordentlig. Ser man den nå? Ja. Jeg liker også å bare løse den litt opp, sånn at det ikke ser sånn alt for nylaget ut, egentlig. Så bare tar jeg litt hår og sånn, og så er man good to go. Veldig enkelt, men så fint. Takk. Og når vi først er i gang med en dot, så kan vi gå over til neste frisyre, som er en høy klump. Det første er bare å sette opp en høy hestehale. Og etter det, så setter vi bare opp håret i en klump med en ny strikk. Bare snurrer det rundt sånn. Og gjør sånn, var det en grei? Ja. Ja, det er ikke alltid man klarer å få den perfekte klumpen. Og så har vi i tillegg et sånn veldig fint silkebånd her i rosa, som vi nå skal knyte rundt. Og det er også veldig populært å ha sånn... Sånn ordentlig, hva heter det? Sånn ordentlig bånd, liksom. Skjerf. Skjerf, ja. Det kan du også bruke. Den videoen her er sånn... Jeg tror det er sånn at vi fucker deg inn som en gave. Der har vi den. Hvordan ser det ut bak da? Er det stikk? Nei, det var faktisk ikke det. Er det ikke? Nei, jeg tror det gikk bra å ha den bak. Ok. Anbefaler det. Nei, men det spørs jo litt på hva slags skjerf du har. Til vanlig ville jeg kanskje ikke brukt det her, men jeg har liksom alle mine silkeskjerf i Kongsberg. Ja, jeg tror det funker bedre. Ja, men dette var det eneste vi hadde å jobbe med i dag. Den neste her er også veldig enkel og veldig fin hvis du bare vil ha håret bort på sommeren.
Og det eneste vi trenger er sånne her clips, og du kan ha en clips i mange varianter. Vi har bare den her i dag. Og det du gjør da, er bare å ta litt hår på hver side. Husk å ta like mye på hver side. Og så tar du det bak. Ja, skal jeg hjelpe deg? Ja, hjelp meg det. Så setter man bare den sånn bak, og da ser det veldig fint ut. Ser det faktisk veldig fint ut? Ja, det er så fint ut. Jeg synes det er så fint ut. Ja, så bra. Ja. Nå skal vi gjøre vår siste frisyre for i dag. Og det første vi skal bruke er hårolje. Dette er to av mine favoritter. Jeg har ikke så mange favoritter på hårolje. Du bruker vel egentlig ikke hårolje? Nei, men jeg elsker å bruke hårolje. Men det skal vi i hvert fall bruke i håret til Birte da, bare for å få det litt mer sånn glansfullt. Så er det bare å få det ut i håret da. Du har fått langt hår i det siste. Ja, jeg har det. Jeg må klippe meg litt. Du har snart like langt hår, tror jeg. Ja, jeg får litt identitetskrise å ha så langt hår. For det er ikke helt meg. Så det vi skal gjøre nå er en god gammeldags flette. Søren, vi er så fancy. Hvis dere vil ha noe mer avansert, så burde dere lese den fletteboka eller noe. Men det er ikke helt oss da. Du kan ha fiskebeinflette da, det er jo ikke så vanskelig. Men ikke gjør det nå, for det tar så lang tid. Jeg vet ikke hvordan man gjør det. Nei, ok. Dette er den eneste fletta jeg klarer. Greit. Men dette er en veldig fin sommerfrisyre. Får også håret vekk fra ansiktet. Ja. Og så blir den veldig fin når man liksom har brukt den en hel dag. Da blir den litt sånn... Hva skal man si? Litt mer sånn bustete på en måte. Ja, det er mye finere. Da ser den litt sånn brukt ut. Den ser den brukt ut. Det er sånn shabby-skikke-skikke. Ja. Til slutt så bare setter vi en scrunchie nederst. Og Birte er litt av en scrunchie-junkie. Ja. Så passer bare. Ja, men det er faktisk veldig fint, fordi det sliter ikke på håret. Og du får litt sånn farge inn i håret. Kan du snu deg litt? Ja, her ser vi fletta med en scrunchie nederst. Perfekt. Ja, jeg håper dere likte denne videoen her. Det var bare egentlig en veldig kort og enkel tutorials-video. Selv om vi kanskje ikke er i vårt rette element nå, så håper vi fortsatt at du liker videoen. Ja. Og kanskje kan få litt inspirasjon. Husk også å abonnere på kanalen vår for å få med deg alle videoene vi kommer til å poste fremover. Vi blir så sykt glade for hver eneste nye abonnent vi får. Og det motiverer oss jo til å lage enda flere bra sommervideoer til dere. Husk å like videoen, husk å abonner, husk å kommentere hva slags frisyrer du liker å bruke om sommeren. Kanskje du har noe mer fancy tips enn det vi har gitt dere? Kommenter det under i så fall. Ja. Og så ses vi allerede i neste YouTube-video. Ha det!